Hjertelig velkommen til Godvibber med Vibeke Garnås, hvor jeg inviterer inspirerende mennesker til de dype samtalene sjel til sjel med tro, håp og kjærlighet som eneste strategi. Bli med inn i et hjertestyrt univers hvor sårbarhet er styrke og egenkjærlighet er en nødvendighet. Dette er Godvibber. Hei og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Godvibber, hvor jeg har de dype samtalene sjel til sjel og hjerte mot hjerte. I dagens episode så skal du få høre en sterk historie om hvordan det å miste seg selv fører til en kamp med eget mørke, og hvor viktig det er å elske deg selv for å åpne opp for kjærligheten til livet. Hun er kåret til verdens mest klarsynte, og hun er, etter min mening, et av de mest hjertevarme menneskene jeg har fått gleden av å møte. Min gjest i dag er Elisabeth Gimsøy. Jeg traff Elisabeth i 2010, hvor vi begge var deltakere på TV-programmet Jakten på den sjette sans. Og hvis du var en av de som fulgte programmet, da vet du at Elisabeth, hun gikk av med seieren, mens jeg var den aller første som måtte forlate programmet. Når det er sagt, så er det jo sånn at jeg tror ikke på tilfeldigheter. Og den troen er nå blitt forsterket etter jeg har hatt en åpen, ærlig og sårbar samtale med Elisabeth. Altså 11 år etter vårt første møte. Så bli med nå inn i et hjertestyrt univers og ta imot godvibbene som sendes din vei. Elisabeth, det er så godt å se deg igjen. Tusen. Nå er det blitt 11 år, var det ikke det vi ble enige om? Jo, det var faktisk 11 år. 2010. Ja, 2010. Og da skjedde noe spesielt. Vi hopper rett inn i det, kan vi ikke det? Jo. Hva var det som skjedde i 2010? Fortell meg historien din. Nei, da var det jo at... at jeg vant av sjette sans, så jeg møtte deg på dette programmet, og ja, hva skal jeg si, jeg hoppet jo rett inn i det her uten å vite hva jeg gikk til, og var egentlig bare ute etter å finne ut på hva er det jeg kan, hva er det jeg har, altså, hva er det som bor inni meg, ikke sant? Og da startet jo egentlig hele reisen min på egentlig via det programmet da. Ja, så det var starten. Ja, det var liksom det store reisa, altså hoppet inn i et kaos, hvis jeg kan si det sånn, og egentlig ikke kunne så spesielt så mye i forkant, altså kunne veldig lite om det spirituelle, hvordan alt hang sammen, og så jeg var egentlig spillet ny i det gamet. Det skulle man ikke tro, kan jeg få lov til å si det sånn. Jeg var ærlig på det, jeg var helt fersk. Jeg hadde ikke gått et kurs, jeg visste ingenting, jeg. Men å treffe deg og se hvordan du jobber med dine ressurser, som jeg kaller det, det var imponerende, Elisabeth. Ja. Så jeg lurer jo på litt bakgrunn her da. Har du hatt med deg dette her hele livet? Ja, det er jo det som er at jeg alltid hadde med meg fra jeg var barn. Og, altså når jeg, jo eldre ble jo mer, jeg falt brikkene på plass, jeg forsto mer hvorfor ting var som det var, og hvorfor jeg opplevde det sånn, og hvorfor... Jeg var alltid så ærlig og sa veldig fort sannheten og gjennomskua folk som løy, og det var jo ikke populært, ikke sant? Så det ble jo til at man ikke likte den delen av seg selv, fordi at jeg hadde jo ikke noe, ja, hva skal jeg si, mennesker rundt meg til å fortelle at det er det du er, i stedet for at jeg gikk og tenkte, gud, jeg er syk, jeg er virkelig syk innvendig, og jeg begynner å bli gæren, og ja, det var veldig, veldig slitsom reise i forkant av dette. Men hvis vi ser litt på barndom, for at jeg blir litt rørt av det du sier, for jeg
har jo barn som jeg har jo erfart det selv, og så har jeg jo fått en datter som veldig åpen, og jeg husker noe av de første ordene hun sa, når hun skulle lov til å si av meg i senga, så sier hun, mamma, hvorfor det oransje rundt deg? Og jeg spratt jo opp, for det tenkte jeg, der ja. Ja. Der det noe som har gått i arv. Ja. Har det vært sånn for deg også? Nei, det har det ikke. Det har det ikke... jeg har følt meg, eller jeg har vært veldig alene om dette, og det handler jo veldig mye om troen, ikke sant, at bestemor var jo de jeg fikk evnen ifra, men hun lå jo med Bibelen i hodeputa. Sånn, så det kunne alle snakkes om, eller, men min far, han var jo veldig interessert i det uforklarelige, så vi to hadde vel kanskje en sånn greie med at vi følte med på TV hvis det var noe om hva skal jeg si, ånda eller hva det enn måtte være, men det var egentlig det eneste. Det var ikke noe sånn at dette er meg, og dette kan jeg, eller dette får jeg til. Eller, for at jeg var sånn, gud så spennende. Så jeg så jo opp til Lisa Williams, for eksempel. Jeg var bare sånn, å herregud, dronninga. at hun kan det her. Sånn, det var jo helt. så jeg var jo litt sånn uheldig da. Så jeg har jo gått denne veien veldig alene og ensom i det. Hvordan har det vært? Jeg tenker å vokse opp, og kanskje, også, hvordan følte du deg da? Og gjøre dette her som at jeg ikke tilhørte noen plasser, altså jeg prøvde forskjellige gjenger, jeg prøvde å være den kule, jeg prøvde å være den morsomme, jeg prøvde å være så mange deler av meg selv, og så fungerte ikke det så veldig godt, fordi at alt ble så uekt, og jeg følte at ingen likte meg heller, så det var veldig slitsomt og egentlig føle seg veldig annerledes, også, fordi at det jeg kunne se i speilet, det var liksom meg da, men det som jeg følte inni meg var liksom så annerledes og, hva skal jeg si, veldig sånn rikt på en måte, men jeg husker, når du får det opp bildet på, jeg husker spesielt at jeg sto veldig mye foran speilet og pratet, kommuniserte og fikk svar, og jeg følte meg som en filmstjerne, jeg vet ikke, det er så tøyt å si, men jeg bare følte at det bare, det ga meg noe, jeg ble glad for den kontakten jeg hadde. Fordi at da var jeg inne i kroppen og pratet. Jeg pratet ikke utifra den jeg så foran meg, men jeg pratet til en energi der som, ja, jeg får gåsrød nå, men det var veldig fint i hvert fall. Så det har vært sånn. Mm. Ja, hvordan vil du beskrive det når du liksom, var det, vi sier jo det at øynene er sjelens inngang. Ja. Var det en kommunikasjon med sjelen din, eller var det, hvordan opplevde du den kommunikasjonen? Snakket du med noen andre? Var det, eller var det deg som, mye rikere deg, altså sjelen kaller det gjerne det da, som speilet seg og snakket til deg, eller hvordan opplevde det? Ja, det var så fint. Jeg følte jo at det var noe som ga meg ro, noe som ga meg en slags bekreftelse, en anerkjennelse, ikke sant, når jeg kunne stå der og prate, og jeg hadde jo også mye alenetid, og hadde de her kommuniserte med, du vet, når man leker med dukke og sånne ting, så blir det en sånn virkelighet som blir veldig forsterket. Så tilbake til det med at jeg sto foran speilet, det følte jeg var kanskje den sterkeste kontakten jeg har hatt med meg selv, eller det som bor inni meg. Og det er klart, med årene så ble det jo til at man skjedde unna, for det blir jo mer og mer rart. Jo eldre ble jeg å stå og prate til meg selv, sånn. Mens... nå kan jeg fort gå og prate for meg selv, uansett hvor jeg går hen, eller så kan jeg ha de her indre samtalene. Jeg trenger ikke å prate det ut, men jeg kan prate sånn. Jeg vet at da har jeg den kontakten. Mm. Men hvordan har det liksom vært? Jeg blir så nysgjerrig på det, for jeg har jo også hatt en opplevelse av at jeg måtte i mitt mørkeste mørke, jeg lå i et mørkt rom, og egentlig på en måte ga opp livet litt og sa at hvis jeg går nå, så er det greit. Mm. Og i den aksepten så hørte jeg sjelen min på første gang, altså en sterk indre dialog, og jeg har satt det der i speil hvor jeg har stått og sett meg selv og tittet inn i øynene og begynt å gråte, bare fordi at det jeg ser i speil og det som er der inne, det har liksom ikke matchet at jeg følte jeg sviktet meg selv. Ja. Og det er så svårt da, og så blir det en form på beskyttelse. Jeg har alltid hatt den der beskyttelsen, og egentlig så er det det jeg spør deg om. Hvilke beskyttelser har du hatt? Jeg klarer jo ikke å se mennesker i øynene når jeg var yngre, fordi at da så jeg følte at jeg så hele dem, så jeg måtte på en måte titte andre steder, for øyekontakt var ikke noe positivt for meg. Hvordan var det med deg? Vet du, jeg ble jo veldig intens da. Jeg gikk jo andre veien til at
Ikke sant? For da hadde jo jeg sett meg selv. Og når jeg fikk den avvisningen, så ble jeg enda mer intens med at de skal også se meg. Sånn, så det, for meg ble det motsatt effekt. Og det tror jeg handler om at jeg hadde så lyst at alle skulle se det jeg så. Og så ble jeg helt misforstått at hun er bare irriterende, så hun er bare intens. Og så jeg ble litt sånn der, neither. Altså, jeg ville så gjerne. Jeg hadde så lyst at de skulle se det samme som jeg følte inni meg. Og det er sterkt. Akkurat det der, jeg kan jo forestille meg det. Og det er så fint, for at nå representerer vi faktisk to versjoner av hvordan jeg har snakket med mange forskjellige. Og enten så er det mange som trekker seg og ikke viser det, mens andre vil, kan du ikke bare se hvor fantastisk du er, hvor fantastisk jeg er, hvor fantastisk vakkert alt er. Ja. Og vi deler den biten. Og i den, da hopper jeg litt, for dette er jo en godvibbesamtale, så vi hopper litt frem og tilbake. Du jobber jo nå med å hjelpe mennesker. Hvordan bruker du dine erfaringer for å hjelpe de som kommer til deg? Det som jeg har liksom skjønt, eller ikke skjønt, men jeg har prøvd mange å gå mange forskjellige veier, ikke sant, hva som funker, og kanskje vært litt sånn, hun gjør det på den måten, da vil jeg også gjøre det på den måten, eller han gjør det på den måten, jeg prøver å gjøre det samme. Til slutt så blir jeg litt sånn, dette er ikke meg, dette er ikke riktig, dette er uekte, jeg får ikke fram det budskapet jeg har lyst til, og til slutt så blir jeg litt sånn, vet du hva, nå bare prater jeg bare er meg selv, you do you, I do me, ikke sant? Og da yay! Jeg må bare applaudere det, for det er så viktig. Ja, og da ble det veldig sånn ekte for meg, det blir veldig, jeg blir så avslappet, jeg blir så glad for at jeg endelig bare, for da hadde jeg liksom vært hele tiden sånn og sånn og sånn. Hvorfor har han så mange følgere, og hun så mange følgere, hva de gjør som er så sinnssykt bra? Og så blir det til at jeg vet ikke hva, nå gjør jeg bare det som jeg føler riktig. Og da begynte jeg å dele mye av min egen historie, og da begynte det jo også å gjøre til at, hva skal jeg si, budskapet blir større og større og større, til at da fikk jeg en enda sånn større åpning til at, oi, da skjønte jeg litt sånn, den røde tråden, da fikk jeg veldig stor bekreftelse på at dette er megaviktig, dette er nødt til å bare fortsette med å spre det jeg kan, spre håp, spre av hele meg, altså forstår du, det viser sårbarhet, er sårbar, vise det lyse og det mørke, altså alt det her motpolene på livet, i stedet for å tenke at, hvor mange ganger hadde jeg ikke fått hørt, og du må jo være sykt lykkelig, fordi at du har kanskje vunnet de her tingene, så er det sånn, jeg ble aldri lykkelig over å være der oppe, aldri, sånn at man skal litt ned i mørket, man skal være der nede, for at man skal få lov til å klare å bygge seg selv opp, med sin egen oppskrift på en måte. Men det som jeg kanskje savnet mest, det var jo at jeg hadde jo ingen som kunne stå på siden og liksom fortelle meg litt hvordan livet er på en måte, hvis du skjønner. Det var mer sånn, du skal være sånn, du skal gjøre sånn, og du må være profesjonell, og du må være ditt, og du må være datt. Det var så mange lapper jeg fikk på meg for at jeg skulle liksom være den presentable, jeg vet, det var helt sånn vilt, men, og da kjente jeg at det heller ikke meg. Sånn, så jeg har liksom gått igjennom denne løken til å finne ut at nei, fy søren, jeg vil møte den mann i gata, den naboen, jeg vil møte følelsene til den personen, det er de jeg vil treffe, jeg vil ikke treffe de som skal være mye større, eller være noe mer, og det er klart, de har jo sin oppgave det også, men jeg tenkte i mitt tilfelle så var det sånn, det er ikke der min lykke er, eller min fremgang ligger henne. Fremgangen ligger når man begynner å dele, når man viser omsorg og kjærlighet, og faktisk føler at... Ja, du skal bare se meg, jeg sitter og heier, for jeg bare, yes, jeg lønner alt du sier, Elisabeth. Jeg bare, unnskyld, jeg avbrøt deg, men du sitter jo her med armene i været. Ja, det er så deilig, og det er så deilig at du møter meg så fint på det, Vibeke. Det synes jeg virkelig, at jeg kjenner det, at ok, vi er faktisk flere som tenker og føler akkurat det samme, og da er det enda større håp for at verden kan begynne å bli et bedre sted å være. Det er så god vibber! God vibber! Ja. Kan ikke du fortelle meg litt mer om det mørke biten? Vi må en liten tur nedom der for å da finne lyset.
som jeg kaller det da. Ja. Hva måtte til for at du på en måte, skal vi si, fant frem til styrken og kraften din og liksom aksepterte ja. Den og være autentisk? Jo, det husker jeg veldig, veldig godt, fordi at da var, det var faktisk før alt det med sjette sans. I 2006 da møtte jeg jo veggen. Altså da klarte ikke kroppen mer, for da hadde jeg egentlig levd på en løgn. Ikke sant? Jeg levde et liv som ikke var meg, og du blir sliten når du lever på siden av deg selv, og du blir lei, og du hater verden på en måte, for det ingen som kommer å redde deg, og du får så nok. Og jeg husker jeg satt og arbeidet og jobbet med en telefonsalg, og det var jo så, det å sitte og presse på folk et produkt, det var helt grusomt. Altså det var bare sånn toppen av kaka. Og da begynte jeg bare å gråte på jobb, og jeg klarte ikke å stoppe til at jeg var hos legen, fordi at det var så overveldende alt sammen. Og da måtte jeg jo virkelig, da sa legen at nå er du nødt til å ta tak i livet ditt, og jeg bare, ja, jeg er så klar. Jeg ville dette, og jeg ville det så oppriktig, forstår du? Det liksom forskjell på at, ok, jeg ser noe hvordan det går, men jeg var veldig sånn, nå er det fandme meg nok, altså, det her går ikke. Nå har jeg brukt 26 år av livet mitt til å leve et liv som ikke meg. Så da, når jeg da kom i kontakt med forskjellige leger, psykiatere og psykologer, alle de her tingene som fikk meg til å bygge meg litt selv opp, jeg husker den gangen hun psykiateren sier, men vet du hva, jeg tror du trenger noen medisiner, jeg tror du skal ha noen medisiner, fordi at jeg var jo posttraumatisk stresssyndrom og bipolar, jeg hadde jo mange diagnoser, og da kjente jeg, de der diagnosene, det er ikke meg. Jeg bare vet inni meg at dette er ikke meg. Ikke definerer meg at jeg har. Dette er en, hva skal jeg si, en greie av alt jeg har gått igjennom, alt jeg har stått i. Derfor har jeg fått alle de her tingene. Så jeg sa nei takk til alle de her medisinene. Og jeg kjente at nå er det bare, og det var så tøft å stå og face seg selv, og bli kjent med Elisabeth, og bli kjent med mine mørke sider. Jeg hadde jo null sjanse til å se mine lyse sider, fordi jeg var så inngrodd i det mørke. Men jeg kjente, og jeg satt der, og jeg hadde lyst til å drikke meg dritings etter hver terapitime. Jeg hadde lyst til å bare komme meg bort fra denne verden, fordi at det var så voldsomt, det var så vondt. Alle følelsene mine var full av smerter. Så det er klart da, når jeg da skjønte at, eller hvordan var det her lyset begynte å komme? Jo, det var jo gjerne når vi var i gruppeterapi, og da så jeg at noen, de nekta å komme seg videre. De satt sånn her, de ville bare ha hjelp og hjelp, og man gjorde ingenting selv. Og når jeg så at på deres prosess, og i forhold til den jeg hadde, de små skrittene jeg hadde tatt, så skjønte jeg at jeg er på vei. Fordi at jeg vil ikke sitte her om 2 år. Og det som skjedde var jo det at det var et sånt prosjekt jeg var med på i 6 måneder med psykologer og gruppeterapi og psykoterapeut. Og ja, det var masse sånne. Og da gikk jeg inn til legen da, kanskje 5 måneder inn i forløpet, så jeg ville avslutte fordi jeg følte at, for da begynte jeg å ta inn deres problemer, og jeg kjente at jeg hadde sånn god driv i min egen energi at det forstyrret meg veldig mye, så jeg følte at det kvertes med å være der. Og da, hun var jo litt sånn, hæ, skal du det? Jeg bare, ja, vet du hva, jeg klarer ikke, jeg er ferdig, jeg må videre nå. Og det var jo da vendepunktet til at da skjønte jeg at nå er jeg i kontakt med noe som er lyst inni meg da. Så det, da begynte det. Vet du hva, Elisabeth? Jeg fikk frysninger når du snakket om dette. Altså det er så sterkt å høre deg fortelle det, og så ærlig, åpent, redelig, sårbart. Jeg applauderer deg, vi trenger flere som deg. Jeg mener det, og det at vi tør, også som sånn alternativ, at vi sier at det er ikke alltid lett å forstå hva som foregår, for det finnes jo ikke noe hjelp der ute. Nei. Vi må gå veien selv. Ja. Og da trenger vi jo sånne som deg, som faktisk har en opplevelse, og som er villig til å dele så raust. For det er det for meg da, det gir håp. Det gir håp til en bedre verden. Ja. Så jeg tenker jo det at vårt møte var ingen tilfellighet. Jeg tror ikke på tilfelligheter. Jeg har vært så heldig at når jeg fikk være med å se deg og bli kjent med deg den gangen, og jeg kan jo kjenne på energien også fra den gangen til nå, og se hvordan du er, og se hvordan du blomstrer energimessig. Det er ganske, hva skal vi si? Det finnes ikke ord, Elisabeth.
Og det det jeg tenker, ja, jeg bruker mye ord, men jeg synes det vanskelig å sette ord på egentlig energien og kraften I den historien. Jeg tror at veldig mange mennesker må erfare ting selv for å forstå hvor kraftfullt det du egentlig sitter og formidler Og det der å kunne stå opp mot et helsevesen, ikke I forhold til hva som riktig for deg, at du velger det, wow. For det ikke lett. Nei. Det jo det, og det var jo det jeg også hadde bestemt meg for, fordi at noen år før det, da var vel 1920, og da begynte jeg jo på sånn antidepressiva da, Cipralex da, og jeg fikk jo 50 milligram, det sinnssykt mye, normal dose 10 milligram, så jeg var jo så, jeg var så fraværende fra livet, ikke sant, jeg var så distansert fra følelsene, altså relasjoner, alt jeg levde bare, og da kjente jeg det her det mest jævligste jeg har vært med på, så jeg, uten å snakke med legen, så begynte jeg bare å dosere meg selv lengre og lengre ned til slutt, så kuttet jeg ut. Og den gangen bestemte jeg meg for at jeg ville ikke ha noe I kroppen min. Jeg har ikke, jeg vet ikke hvor mange år siden jeg har gått med P-piller, ikke sant? Jeg har ingenting som tilføyes kroppen min, for jeg kjenner at det noe som jeg egentlig ikke trenger, fordi at jeg har kroppen, sjela, hjernen, altså alt fungerer. Det bare det vi skal, eller jeg skal forstå det bedre. Og det jo derfor jeg også deler, fordi at jo mer jeg deler, jo mer innsyn får jeg I deler av kroppen, mørke side, og ja, det veldig fint. Og, veldig, veldig fint og veldig kraftfullt. Men jeg tenker litt da på, hvilken tro har du sånn, da tenker jeg ikke religiøst, men troen på livets reise da, og din tilstedeværelse her på jorden, hva vil du si, hva det du tror på? Oi, det var et veldig godt spørsmål som jeg ikke har noen gang tenkt på, egentlig. Det kanskje det første som slår meg inn I hodet mitt, det altså det jeg tror veldig på vår bevissthet. Den tror jeg veldig hardt på og sterkt på. Jeg vet at det et verktøy eller en tilgang som kan hjelpe oss ekstremt mye. Som, altså, fordi at når du har vært inne I et nøkkelhold hele tiden, og du har liksom kjent at det er noe mer, men hva det? Ikke sant? Så begynner man å lete gjerne at ok, kanskje materialistiske ting kan få oppnå det her, og så bare sånn, da blir det enda mer smalt og trangt å gå. Og så begynner du å jobbe med bevisstheten din, og den ekspanderer seg mer og mer, du tør å si ting og være, og ja, så ser man jo plutselig at oi shit, det det som jeg kan altså den blomsten der, den kan faktisk gi meg en veldig god følelse og så når jeg den følelsen, så kan den ekspandere seg så det liksom alt blir på en måte krympa først ut, og så krympes det helt ned på det litt sånn så jeg tror jo veldig på at når alle sammen får den her bevisstheten så vil det ikke være noe krig og elendighet yes Der snakker vi samme språk. Det min tro også. Ja. At vi kan stå vi sammen, ja. Og vi villige til å gjøre jobben, og la lyset vårt skinne. For meg så ubetinget kjærlighet kanskje det sterkeste I den som drivkraften. Da. At det samler oss I ett. Og så sier guiden min, Sarius har sagt til meg mange ganger, og det mitt favorittsitat, og jeg nevner det hver gang jeg blir intervjuet, det På sjelens reise vi alle ett, I ånden vi alle like, opplevelsen at dette diskriminerer ei. Og jeg får frysninger der. Ja. For det jo, det altså energi. Vi alle den samme, og hvordan vi bruker å få forvalte det gjennom oss som mennesker da, her på jorden. Så jeg har jo tro på livet. Det det liksom jeg sier når folk sier sånn enkelt, jeg tror på livet. Ja, og ja, det så herlig det du sier også der, for det jo litt sånn, vil du egentlig leve I livet ditt? Og det jo, altså, og mange tør ikke å leve livet. Og så det liksom, åh, det så trangt igjen. Men hvis man hele tiden... tenke at livet så mye større, det så mye større bilde av alt. Og så man I det, og så får man lov til å oppleve møtene, ikke sant? Og det også lærte meg for mange, mange år siden. Jeg hadde ingen kjærlighet til meg selv. Jeg kunne virkelig ikke fordra, for ingen likte meg jo, ikke sant? Og hvorfor skulle jeg like meg selv? Og da husker jeg det var en dame som sier til meg det, at, men se på sønnen din.
hva du ser når du ser han. Sånn, så da var det jo sånn, altså det var jo bare masse, masse kjærlighet. Så sier hun, men det er akkurat det du også er inne i det. Så hun lærte meg på en måte å forstå at man kan se seg selv, sånn som jeg kan se meg selv i deg, Vibeke. Ikke sant? Alt det gode der. Og det er jo det jeg fokuserer på, at jeg når jeg kjenner hvor herlig og flott du er, så vet jeg at det bor inni meg også. Ikke sant? Yes. Og da blir det jo så sinnssykt fint. Så hvis jeg hadde sett noe negativt, men det er jo fokus igjen. For fokuserer man, så kan man jo fint finne, ok, Vibeke, hun, overhovedet ikke. Så det fokuset, hva er det du fokuserer på? Så med en gang, når man kjenner på en sånn slags kjærlighetsgod følelse, og du kan få lov til å ha den der hele dagen, så det er klart at alt transformerer seg i gode følelser da. Mm. Det er mye større. Jeg har lyst til å dele også en ting som jeg bare fikk for noen dager siden. Jeg har faktisk ikke nevnt det til noen om det, men jeg ble jo veldig sånn, ok, hvem er det jeg egentlig prater til? Hvem er det? Hvordan mennesker er det jeg prater til? Hvordan fungerer det? Hvorfor klarer jeg å få det så ekte og ærlig ut? Og så viser jeg meg, altså, den her måten at når jeg formidler ut da, så når jeg gjerne en person, ikke sant? Mens via den personen, så vises, så blir det på en måte en sånn, det deles fragmenter utover det, ikke sant? Og så går det på en måte tilbake til opp til den her høyre jeg selv, ikke sant? Og da tenker jeg, ok, her er det faktisk ren energi. Det er noe som ikke blir drenerende, hverken for meg eller for de som lytter på meg, eller hører det jeg formidler. Og da blir jeg liksom enda en bevissthetsgjøring her, at da vet jeg det at snakker man rent, snakker man ærlig, er man ærlig, så vil det fragmentere ekstremt mye ut, og samtidig så får man mer energi av det, til at man kan få enda flere på laget. Forstår du hva jeg mener med det? Altså, det Å, ja. Det er ikke så banalt, ja, men... Jeg elsker det. Ja, men jeg forstår veldig godt hva du sier, og jeg tror dette med den fragmenteringen, da jeg ser på det som lys og kjærlighet, hvis jeg skal sette et ord på det, og det at vi alle er lys og kjærlighet, og hvis vi har fokus på det, målrettet fokusert energi, at det er det jeg ønsker å bringe meg inn i et møte, bringe godvibene, ikke sant? Og ha fokus på det, så kan vi løfte hverandre, for det kommer tilbake til meg. Altså, vi skaper jo vår virkelighet. Altså, hvilken virkelighet vil du ha? Altså, hvilken frekvens vil du leve livet ditt på? Og vil du se blomsten? Vil du se hvor vakker han er? Vil du kjenne alt han bringer? Det er liksom de små detaljene til livet som utgjør livet. Ja, og det er jo litt det samme som jeg sier, at den energien går ikke bare tilbake til meg selv, men det går tilbake til den første mottageren. Den får også energi. Sånn så alle de her fragmentene får den samme, jeg blir hele tiden dratt opp av, men du skjønner at energien går opp i det. Vi løfter hverandre. Yes, ja, der har du. Så man løfter energien, ja. Og det er det jeg sitter og håper på. Jeg er så takknemlig for at du deler det, for det er jo egentlig årsaken til at jeg valgte å lage podcasten Godvibber, var jo for å bidra til å skape en lysere fremtid, og være autentisk og ærlig og fortelle menneskelige historier til inspirasjon og glede for å løfte. Yes, nettopp. Og fordi, før så kunne jeg gjerne se ting fra mitt eget ego. Ikke sant? At liksom, altså, jeg tror vi alle sammen kan kjenne oss igjen på det. For ikke sant? Vi har vært et sted som vi, hva skal jeg si, som vi prøver jo å finne ut. Ikke sant? Vi prøver å forstå. Og så blir det til at man får et kjempestort ego. Men når man forstår hva ego gjør, forstår hvorfor man har det egentlig litt dritt, så begynner man jo velge, hva er det man egentlig ønsker i livet sitt? Og når man begynner å ønske gode ting, så kan man ikke være egoet, sant? Og så er man da, kanskje ned i kroppen, eller i hjertet, og hva skal jeg frem til, men du vil, eller det jeg opplevde var plutselig at jeg trenger ikke så mange ting for at jeg kan kjenne på masse godt. Jeg trenger ikke masse folk rundt meg, eller jeg trenger ikke støtteapparat, jeg trenger ikke krykke, jeg trenger egentlig ingenting. Og da går du så til bunn i den kjerna du står i, og du kjenner at her er lyset mitt, her har jeg det godt, her er kjærligheten. Den kan jeg bringe til meg selv, den kan jeg bringe utover. Og det er klart, du møter jo selvfølgelig på de som overhovedet ikke liker kjærlighet. Ikke sant? Du møter selvfølgelig på den motpolen.
Og det klart at da kjenner jeg det at du vet, inngangen dit er veldig stor. Altså, den er vanskelig. Så for mitt vedkommende så fokuserer jeg mye på de som er mottagelige, og som faktisk ønsker og vil endre. Oh, wow. Ja, jeg er enig med deg, og det, igjen så tenker jeg det at har vi fokuset der da, på ja. Kjærligheten, og det blir hverdag. For ja. Normalen, den nye normalen, så vil jo det andre åpne opp for deg. For det som du sa i stedet med energien, ikke sant? Da løftes de. Det blir lettere for dem. Så det viktigste vi kan gjøre er jo å være autentiske og gå foran som gode eksempler og bare spre kjærlighet. Gode vibber. Og så vil det være lettere for de andre på sin reise når tiden er inne for dem. Nettopp. Og det er jo det som jeg også ser, at man skal heller ikke presse på det her lyset vårt. Altså, for mange tenker jo lyset, det som man, ja, du vet, lys og kjærlighet kan bli veldig, det blir liksom brukt opp på en måte. Og da kan det jo være, å herregud, de er så overspirituelle, men det handler jo ikke om det det hele tatt. Altså, jeg tror de her ordene, de spirituelle ordene, blir litt sånn utvasket, fordi at det blir en helt annen betydning, en annen mening med livet, enn at vi skal bruke de her krykken. Så jeg tenker at man skal bare, når man bruker energien sin riktig, så vil også de riktige energiene komme til deg. Det var godt sagt. Ja. Når du bruker energien din riktig, så vil de riktige energiene komme til deg. Det du sender ut får du retur. Nå som du har gikk fra mørket og fant lyset ditt, og fant din organiske stemme, om du ønsker. Da skjedde det noe spesielt i livet ditt. Du traff din sjelevenn. Ja! Vil du fortelle? Jeg ble nesten sånn rørt når du nevner det. Ah! Det er bra. Og jeg bestemte meg for at jeg ikke skulle... Det er så ekte, så det er flott. Det er kjærlighet. Åh, Gud. Men jeg tror bare at... Det høres bare så... Når du på en måte har liksom... kanskje mistet veldig trua på kjærligheten. Jeg var alene i 8 år og bare følte at alt var vanskelig. Så når du gir det opp, og så møter du noe som du aldri har kjent før, du har aldri møtt på noen som har gitt deg så mange følelser på den du faktisk er. Forstår du? Så jeg føler at han kom i livet mitt og visste meg alle delene jeg var. Jeg tror at det kanskje der jeg fikk liksom den anerkjennelsen. At det møtet gjorde til at jeg også følte at jeg helbredet fortiden min. Jeg helbredet alle de sårene mine. Jeg helbredet alt på så utrolig kort tid med hans møte. Og jeg sitter enda og tenker på at han har aldri hatt dame før meg. Liksom fordi at det er så... Jeg ventet på deg, ja. Det er så vakkert. Kjærlighetshistorie. Men i mitt hode så er det liksom... Det er akkurat som at det første gang vi har møtt kjærligheten, det første gang vi har følt alt det her sammen. Altså det er jo også nære, og du føler deg heil når du møter han. Men vet du hva, det er noe som ligger veldig sterkt i de ordene. Du føler deg rett og slett heil. Du føler at det livet som... Jeg tror jeg var så klar, men i hodet mitt så var jeg jo liksom, jeg skulle aldri ha noen mann igjen. Og når du minst venter det, det er jo også når vi alltid hører, når du minst venter det, så møter du han. Og jeg vet ikke, det, jeg tror at jeg ble veldig rørt nå på min vis, satt og snakket om ganske tunge ting i forhold til historien min, og plutselig så kommer så ekstremt mye lys inn i livet, så blir det sånn, man kjenner det i hjertet og i magen, og overalt. Så det var jo, når jeg møtte han, så var det jo litt sånn, jeg vet, det var helt annerledes. Det høres ut som at han bare elsker hele deg. Ja, men jeg tror det var det første vi, når vi møtte hverandre, så bare visste vi at vi elsket hverandre. Så det, og det var jo, altså vi planet jo med det samme at vi skulle få barn i lag. Han skulle jo egentlig tilbake til Danmark etter de 3 månedene. Han kjøpte seg bil i Danmark for at han skulle kjøre den hjem. Så var det litt sånn, og jeg bare følte at Gud står i veien for han, ikke sant? Og han har liksom planlagt sitt liv her nede og var bare sånn flørt i starten.
Og så sier jeg liksom, hvis jeg står i veien, så vil jeg, ønsker jeg jo ikke det. Og så sier jeg, men du står allerede på veien min, og du skal være med meg til evigheten. Og det, ja, det var veldig, veldig fint møte, og som jeg unner hvert menneske på jorda som. Og jeg tenker også det, at jeg elsker ikke meg selv. Og det er klart jeg ikke møter en person som ikke, som jeg tror kan, hvis han elsker meg, så begynner jeg å elske meg selv. Men jeg ser at det som er viktig er å elske seg selv først, så er du klar og åpen til å ta imot eller finne den personen. Fordi da er du ikke trengende, du har ikke sår med deg, du overbelaster ikke den andre personen med historien din i X eller Y, du er helt ren på en måte. Og jeg tror at det er, ikke vent på kjærligheten, ikke sitte og vent på at noe skal skje. You do you, ikke sant? Gjør det du som, lev livet. Og tenk at du skal helbredes først og fremst, fordi at det vil komme til å gå galt hvis du har masse sår og du går inn i et forhold som kan være ekstremt fint, men så når det går den tid så begynner alle sårene å komme bli veldig tydelige, og det er så skadelig for forholdet. Det var veldig fint reflektert. Og jeg tror det er kanskje viktig hvis, jeg hører jo veldig mange som, når skal jeg få gleden av å møte min sjelevenn? Ja. Men hva gjør man, altså, den jobben man gjør med seg selv for å løfte, for å kunne åpne opp den døren da? Ja. Ikke sant? Det er jo helt vesentlig. Altså, vedkommende kan stå på andre siden av døra, men du må jo åpne opp. Ja. Det er noe du, med det. Ja. Så tusen takk for at du ville dele det, Elisabeth. Ja. For det var sterkt, og jeg er ganske sikker på at det kom igjennom. Selv om dette er bare lytting, så er jeg ganske sikker på at det kom igjennom. Men jeg fikk jo med meg at dere har fått barn. Ja, han er jo, han blir 10 år nå. Gud av meg, en død tiden flir, ja. Da var dere ganske raskt på. Ja, jeg var jo gravid 2 eller 3 måneder etter at vi traff hverandre. Vi flyttet sammen etter 3 måneder, og vi har vært sammen nå snart i 8 år. Fantastisk, kan jeg få lov til å dele det med deg, Elisabeth? Du har jo truffet en mann, jeg vet ikke om du husker det, men han var med på premieren. Vi har vært gift i 15 år i år. Ja. Og det som er så fint at det var det samme med oss, altså når vi først bestemte oss at det var sånn, så gikk det så raskt til han flyttet inn, til vi var gravid og til vi fikk vårt første barn. Det er akkurat som du forklarer, og jeg skjønte så at vi var der. Ja. Så det er noe med, og jeg vet at det er min sjelepartner, eller min sjelevenn, i forhold til ekteskap da, altså det er min partner, livspartner. Og det å kjenne den gleden og bare vite at ting faller på plass. Det er sant det du sier der. Det går. Det er en flyt. Ja. Det er akkurat som at alt fikser seg. Liksom, uten at man... Jeg vet ikke. Det virker bare som at alt bare blir så riktig. Alt er så riktig. Det er som du sier også, det her med at man tar de valgene. For det er så riktig. Du, altså, jeg kunne jo flytte hvor som helst i verden. Det hadde vært riktig. Ikke sant? Så det er liksom der... det er ingenting, jeg har aldri liksom vært usikker eller usikker på fremtiden eller noe. For jeg vet at han kommer alltid til å være sammen med og en ting til som jeg synes også man skal tenke litt på, at det er jo veldig mange som kan oppleve utfordringer i spesielt når man er soulmates eller sjelvenner, eller hva vi skal kalle det for, at spesielt hvis man har utfordringer som økonomisk, eller om det er noe med jobb, eller hva det enn måtte være. Tenk alltid at det handler ikke om dere to. Det er det som skjer rundt dere. Altså det er opp til dere hvordan dere får resultatet av det, hvordan møter, hvordan løsninger får dere av det. Sånn, i stedet for å tenke på at det var du som gjorde det. Det var sånn, hvorfor gjorde ikke du det? Det er gamle energier. Det at vi skal kampe, vi skal heller løfte hverandre, løfte energiene rundt sammen. Veldig fint sagt. Men tilbake til sønnen din da, for han kom jo ganske raskt da. Hva gjorde du med livet ditt? Det var jo også, hele livet mitt endret seg jo når jeg fikk Elias da, og for eksempel Niklas, han var jo 13-14 år når han ble storebror, og det å få barn når du er i voksen alder, det er kanskje det number one, altså det er, fordi at du har mannen din der, som du bare
elsker så høyt, og så møter du et annet menneske som du bare elsker enda mer, og så har du tredje mann som bare, det er så mye kjærlighet at det blir liksom nesten kvalmt. Det er liksom, det blir liksom too much, men Elias er jo et barn som, jeg bare kan huske så godt det første møtet jeg hadde med han da, jeg ble lagt på sykehuset, for jeg måtte ta ut livmora, for den kom ikke ut, så jeg lå på operasjonsbordet i 2 timer, tror jeg, eller var han i hvert fall der borte, og da fikk jo han kontakt med faren sin, og det var så fint, for jeg savner å se fedre med barna sine, forstår du hva jeg mener? Og det kan jo også være at jeg har fått med meg veldig mye på min reise opp igjennom, og jeg ser at fedrene er ikke i kontakt med ungene sine, så jeg opplevde, det var det første møtet jeg så, det var de to. Han satt med Elias i armene sine i de 2 timene. Og da kjente jeg det at jeg kjente meg bare som en familie. Da. Forstår du, det er sånn her det skal føles. Det er sånn her det skal være. Og jeg vet ikke, det bare er for mye kjærlighet. Går det an til å si det? Men det blir liksom... Ja, jeg forstår. Som ja, menneskestet, så forstår jeg. Det kan aldri bli nok kjærlighet, liksom, men jeg skjønner. Men det, jeg skal ikke sammenligne Elisabeth, men jeg forstår bedre enn du tror, fordi at det samme skjedde med meg. Det ble hastekeisersnitt med min, begge egentlig, men førstemann, og da ble jeg også liggende på operasjonsbordet og på oppvåkning i 2 timer eller noe sånt, og barnet var ikke med meg, det lå i armene til mannen min. Nei! Og de fikk den første tiden sammen og bonda, mens jeg fikk hvile. Og det har også, jeg snakket med mannen min om for ikke så lenge siden, for hun stod til konfirmasjon, så vi har jo vært igjennom dette. Ja. Og det var altså, jeg forstår så godt hva du sier, for jeg ser også den nærheten som de fikk. Ja. Bonde på den måten. Ja, ja. Og det, jeg tror kanskje vi forstår ekstra sterkt hvor viktig den er. Ja, nettopp. Fordi jeg tror at vi er også mødre, vi har masse, masse følelser. Vi kan gi ungene våre altså, over... For vi er i følelsene våre. Mens menn igjen, de er jo litt mer i andre steder, ikke sant? At de føler seg kanskje ikke så god til det. Eller, altså, de har nok større prestasjonsangst enn vi mødre har. Så derfor så kan jeg jo se nå at Elias... har jo virkelig fått Sunes følelser, min mann da, til å virkelig ekspandere seg. Ifra, ikke det at Sune har vært en kald mann, eller, men han har vært veldig var på sine følelser. Han har tatt vare på dem, han er veldig redd. Han har vært redd for dem. Mens nå, han har jo bare snudd seg helt om i forhold til å føle som. Altså, det er jo det er helt fantastisk, altså virkelig. Ja, jeg er nesten tom for ord. Det er... Ja. Det er bare vakkert alt sammen. Det blir nesten litt for mye kjærlighet, Elisabeth. Elisabeth, sånn avslutningsvis, så har jeg lyst til å snakke litt om håp. Og hvilket håp du har for deg, og hva du ser fremover. Mm-hmm. Der igjen så får jeg opp det her med fokuset da. Altså det, fordi nå er det jo mye oppstyr rundt i hele verden, og man kan kjenne på en usikkerhet, og man søker trygghet, man søker svar, og veldig mange ønsker å gi et svar, ikke sant? Det er jo mange, altså vi søker svar hos regjeringen, vi søker svar og hit og dit, at de skal komme og liksom si sånn og sånn blir det. Og så er det liksom, alt er så nytt, og jeg tror at det her nye kommer ikke til å, gi de svarene som vi ønsker og sånn. Så da må vi fokusere enda mer på vår egen vei der håpet ligger, ikke sant? Hvordan kan vi få hverdagen vår til å bli mer balansert uten å være utrygg eller usikker, men at man har det fundamentet, bygger opp fundamentet på hva de viktige verdiene, altså de riktige og viktige verdiene, hva det må fokusere på, hvordan vil man være mot hverandre, hvordan vil jeg være som mor eller som kjærest, alle de her små tingene som kan gi et mye større håp, at ok, det kunne vært krig i verden, og vi står her støtt som en påle. Forstår du? Altså det at vi gjør, ja. Så jeg tenker det, og skal man ha et håp, så tror jeg det viktigste er at man har det håpet selv, at man er i den lys av kjærlighet, ikke sant? At man er der. Så bra. Så hva er drømmen din da? Bare for å dra deg liksom enda mer inn i det spesielt. Hva er din drøm?
det jeg har ikke noe drøm. Det det som jeg, det, altså det, hvis jeg skal tenke uten om det jeg har, for at jeg lever i drømmen. Det det jeg gjør, jeg lever i drømmen. Så det var kraftfullt, ja. Du lever drømmen. Fantastisk, hørte du det, Elisabeth? Du hørte deg selv nå. Du lever drømmen. Ja. Hadde du trodd det, hvis du har gått 10 år tilbake i tid? Never. Aldri. Mm. Så hvis jeg skal... Jeg har ikke noe drøm. Det det som at... Man kan jo alltid drømme om... krus til Karibien, hvis du skjønner, men det er jo sånn, det kan jo absolutt skje, forstår du, så jeg har liksom ikke noe store ting, hvis jeg skal tenke på, jeg håper jo selvfølgelig at ting vil bli mer, altså, normalt på et, kanskje et annet vis, at vi begynner å bry oss litt mer om hverandre, og ikke leve i et sånn kaldt samfunn, at vi vil komme til å tro litt mer på hverandre, og heie litt mer på hverandre, ja, men å støtte opp, altså i stedet for å stå på hver vår kant egentlig, og at vi finner et fellesskap, at vi, for jeg tror at vi kommer til å gå nå frem i en tid med litt sånn mer ensomhet, for at fellesskapet, for bare et sånt godt eksempel, at jeg har bestandig tenkt, ok, jeg må bare gjøre det her alene, jeg må bare gå og jobbe sånn som alene. Når jeg har fokusert veldig mye på den riktige energien, så blir det jo til at man får mindre og mindre og mindre ego. Og da åpner man jo mer og mer opp til et fellesskap, ikke sant? Mm. Så det var så viktig, på veldig kort tid så fikk jeg forespørsel både fra deg og så i andre om å være med i en podcast, og så tenker jeg, dette er så fantastisk, fordi at da har jeg åpnet opp til noe nytt. Og da kommer det, forstår du? Og det er litt ja. Sånn. Ja, jeg synes det er så deilig, jeg kjenner bare, og det er så riktig å være med på dette, det er så riktig å være her sammen med deg, hvis du skjønner, alt blir så riktig, for det er naturlig, og det er ikke noe egostyrt i det. Absolutt ikke, og det er vel, setter veldig stor pris på at du sier det, Elisabeth, for det er jo akkurat derfor jeg ønsker å bidra, jeg ja. Også ønsker, jeg ser verdien av det du sitter og sier, jeg erfarer ja. Det i mitt eget liv. Ja, sant. Ikke sant? Og det forteller jo nå da, at flere av oss nå som jobber mye med energi, kjenner på den, den gleden ja. Av at vi, noe nytt er i gjære. Og vi, vi kjenner vår besøkelsestid. Ja. Vi har åpnet opp, ikke sant? Ja. Og at det kan være en positiv innflytelse. Ja. Og som kan alle bidra. Ja, det er så riktig, og det er så fint at du tar det her fram, fordi Vi kan ikke leve på samme måte som vi gjorde før. Vi kan ikke, det går ikke, fordi at vi klarer ikke å endre tankemåten vår. Da. Vi klarer ikke å spise mindre kjøtt. Vi klarer ikke å bli mer miljøvennlig. Vi er nødt til å endre oss. Vi er nødt til å gjøre det sammen. Fordi at det er vanskelig å endre måten man håper seg skal bli mer miljøvennlig hvis ikke vi har inspirasjon til det. Absolutt. Ja, sånn at vi må løfte det i lag, alle og enhver, uavhengig om man er spirituell eller ikke. Veldig fint sagt, og for meg så, hvis jeg skal definere noe, det blir jo veldig mange ord da, men den reisen fra hodet til hjertet, for meg så er det en bærekraftig reise. Ja. Fordi at da forstår vi samspillet. Yes. Og da, så et bærekraftig liv starter med å leve yes. i hjertet. Ja, det er så fint. Jeg elsker at du sier ordet bærekraftig. Nå har jeg fått et nytt ord jeg vil komme til å bruke, for det er så bra. Ja, det er så riktig det du sier. Det her må være bærekraftig, at man bruker tida og finner altså, grunnmunn, fundamentet, ikke sant? At du klarer å løfte stein, altså stål, når du har det i bunn, ikke sant? Du vet energien kommer ifra hjertet ditt, og du, ja, vet du hva? Det var veldig fint sagt det der, Vibeke, virkelig. Tusen takk. Ja. Nå har vi snakket mye om hva du, på en måte, din reise, men jeg er jo veldig opptatt av hva er det du kan bistå andre med. Si at det sitter noen og lytter på som tenker at, å, Elisabeth, du snakker rett i sjelen min, kan jeg få snakke? Ja. Hvordan får jeg kontakt med deg? Hva kan du hjelpe meg med? Hva driver du med i dag, Elisabeth? Du, i dag så driver jeg med en-til-en konsultasjon, altså har private timer. Og de er jo veldig, veldig populære, ikke sant? Spesielt, og det har det jo egentlig alltid vært.
Og da hjelper jeg egentlig med det hele mennesket, ikke sant? Det, du vet jo selv, altså man møter på mennesker som har det vondt eller vanskelig, og har vanskelig med å ta valg, eller kjærlighetsproblemer, økonomiske problemer, bedriftsproblemer, ikke sant? Så kommer jeg inn da og hjelper dem med å bruke mitt klarsyn, min intuisjon, mine følelser, mine verter, det som jeg får tilgang til under de her samtalene da. Og så holder jeg jo på, eller jeg har drevet nå i 2-3 måneder med å lage videoer, inspirasjonsvideoer, hver 3 videoer i uka på Facebook-siden min. Og de er meget populære, og det er så deilig, virkelig. Jeg elsker å lage de her små snuttene med video til inspirasjon. Og så holder jeg nå på å ha et sånt forløp der jeg har kalt det for få et godt liv med å bruke din intuisjon. Der nå kommer et nytt forløp i den 11. mars. Så nå har jeg faktisk hatt 2 hold, og nå er jeg i gang med 3. hold til det. Kjempe, kjempe populært, og det er så mye transformasjon og fremgang igjennom det, for det er jo der ifra mørket til lyset, akkurat det vi satt og snakket om nå, ikke sant? Det er helt fantastisk. Så derfor så har jeg tatt, for jeg vet at man tar jo sine egne erfaringer med, samtidig så ser man hva er det som har funket, hva er det som ikke har funket, og når du har gjort det der veldig mange, mange år, så vet du at dette er de som lette, enkle øvelser, og ja, vet du hva, det er så fint det der, jeg må bare, egen reklame her, men jeg synes det er flott at du faktisk er så entusiastisk og stolt over det du bringer, altså det skal du være, du har all grunn til det, og vi må tørre å være litt mer, altså vi frem på, altså man gjør det, det er å tjenestegjøre, en tjeneste. Det er å tjenestegjøre noe større, bidra. Så ja, men det er jo det også, og jeg har liksom også fått liksom annerledes tanker på, nå prater jeg veldig mye, men jeg har lyst til å få det med, fordi jeg tenker liksom det her med at det er mange som synes, altså kurs og sånn, det koster jo veldig mye. Og så er jeg jo veldig sånn, stole på intuisjonen min, så når jeg skulle lage det her kurset, så var det sånn, ok, hvor mye skal det koste? 1100 kroner. Jeg bare, ja, men jeg følger det. Fordi at det er ikke alle som har 4000 kroner. Mm. Og jeg har jo dansk kurs på grunn av at jeg bor i Danmark og skatter til Danmark. Så da klart, da må jeg legge meg litt sånn. Jeg vil ikke legge meg i en overklasse, fordi at det hjelper ikke så mange som det gjør med et mye lavere beløp. Så derfor så kan jeg jo se at det er det som gjør mest energi når du holder deg langt under. Fordi at jeg vil ikke fremstå så mye større, og dette kan jeg, og dette. Fordi der har jeg vært, og det er ikke noe godt å være det. Jeg vil heller ha en god følelse, legge meg på kvelden. Yes, fy søren, dette kurset er sykt bra. Skjønner du? Fantastisk, ja. Vet du hva, jeg er så enig med deg. Jeg er der selv. Så. Ja. Ja, og det er jo også vært en sånn greie for meg, fordi at man er jo heldig å treffe andre mennesker, og det er naturlig at man sammenligner litt, men igjen så har jeg vært tro mot den jeg er og min reise. Jeg tror kanskje det er det viktigste. Ja. Ikke sammenligne seg på hvordan innpakningen eller hvordan det praktiske skal være, men være tro mot deg, for det er jeg som skal leve med meg. Ja, det er jo det. Det er nettopp det, og jeg har ikke lyst til at jeg tenker, kan jeg hjelpe 100 stykker i stedet for at jeg skal hjelpe 10 stykker, fordi at jeg har et kurs som er eksklusivt, så får jeg 10. Så tenker jeg, det er alt for lite. Jeg vil ha 100. For hvordan kan jeg hjelpe 100 da? Jo, da må jeg gå bort fra mitt eget ego. Så for verdien, jeg tenker verdien vil også komme på en annen måte til oss. Vi vil få belønning på andre områder. Ikke sant? Mm. Det er sånn jeg tenker, fordi at, jeg vet ikke, jeg digger livet. Jeg digger virkelig. Og me too. Der er det do you, og så elsk livet. Ikke ja, sant? Men det er det. Ja. Jeg tenker så lite komplisert. Altså. Det er nesten som jeg sier at jeg bruker intuisjon. Hva er det dette som koster? Det som jeg tenker, jeg vet ikke hvorfor jeg kommer inn på priser, men det kan jo handle om at vi står nå litt sånn,
den økonomiske biten i verden. Det kan være sikkert det også. Det jeg føler, jeg har jo en sånn der, jeg har så lyst til å egentlig bare gi livesendinger. Det er faktisk mitt mål. Det er ikke en drøm, men det er et mål jeg har, at jeg bare har lyst til å gi livesending til alle, uten at jeg trenger å ta betalt på noen. Altså, at du må, for at jeg skal ha mat på bordet, så ønsker jeg at, tenk hvis jeg kunne bare gitt ut masse energi, og så hadde jeg fått energien tilbake. For det er jo viktig at man har balanse. Så nå prøver jeg nå å bare, hvordan kan jeg få det til å fungere? Så det er liksom i omløp. Fantastisk. Nå har du satt ord på det, så nå er det out there. Yes, nettopp. Yes. Så nå kan det skje enda mer større ting. Ja. Fantastisk. Jeg har så lyst til at det skal bare være så ren som mulig. Ikke? Så jeg ser jo også på pengeenergien som en energi som alt annet. Men vi er jo veldig opptatt av den, ikke sant? Og vi skal lære mer om den. Og jeg hater jo penger. Jeg kunne ikke fordra penger før. Og nå er det sånn, de er der. Jeg har ikke det store behovet, fordi at ego ikke er der. Ja da, det var ikke meningen. Fantastisk. Jo, det var så fantastisk. Og bare det at du tør å sette ord på det, og ta den biten, for det tror jeg er litt oppvekker også. For vi er mange forskjellige som holder på, og vi har forskjellige intensjoner for hvorfor vi gjør ting. Ja. Og som du sier, jeg er også veldig opptatt av renhet, og det tar ikke bort fra at andre ikke gjør det rent. Det er ikke det jeg mener. Nei. Vi må være ærlige og rene i den vi er. Yes. Så vil vi også få det som du sier, om det kommer til oss på andre måter. Ja. So be it. Jo, men jeg tror også at hvis jeg tenker tilbake, at det er klart jeg tenkte også, dette kan jeg tjene sinnssykt mye penger på. Man blir dreven dit. Og det er spesielt om man ikke har penger. Da blir man dreven til at dette kan være. Jeg var jo sikker på at jeg skulle bli millionær når jeg vant alt det her. Og så, ja, men skjønner du, men jeg hadde jo ikke energien min på plass i det hele tatt, så alt krasjet jo. Sånn, så det er litt sånn der, jeg tror at jo mer man er i hjertet, jo mer riktig kommer de energien man skal gi ut og få til seg. Så, som du sier, det å leve med seg selv, det å bare være oppriktig utover og innover, så er det perfekt. Tusen hjertelig takk for en fantastisk samtale, Elisabeth. Du blir på deg selv, du er reist, og det setter jeg så utrolig stor pris på. Og for dere som lytter, så skal jeg sørge for at kontaktinformasjonen til Elisabeth ligger i episodebeskrivelsen, så der er det bare å trykke link, og så kommer du rett inn til Elisabeth, vet du. Så dette blir veldig, veldig bra. Da takker jeg for denne gang. Jeg vil veldig gjerne ha deg tilbake ved en senere anledning. Dette var altså bare så utrolig godt. Ja, det var bare godt. Ja, men tusen takk i like måte, Vibeke, og jeg er gjerne med i senere anledning, absolutt. Og det var helt spesielt det her med at vi har liksom ens historie, det var virkelig, det var veldig, veldig fint. Virkelig sykt god energi å være her med deg, Vibeke. Tusen takk. Takk like måte. Takk, Elisabeth, for en inspirerende og frigjørende samtale sjel til sjel. Har du lyst til å lære mer om Elisabeth og hvordan hun kan hjelpe deg, da kan du gå inn på nettsidene elisabethgimsøy.com. Og så har jeg også et annet lite godt tips til deg. Det er å fylle feeden din i sosiale medier med mer lys og kjærlighet. Husk at det vi fokuserer på, det får vi mer av. Så fyll feeden din med lys og kjærlighet, og gå inn og følg Elisabeth på Facebook og Instagram. Da gjenstår det bare for meg å takke så mye for følget, og husk nå at du er den viktigste personen i livet ditt. Ha en fin uke, og på gjensyn.